Knask eller knep? Skal du godis? Hallo? Hva sa du kom og se? Og den anstyrte. Skikkelig ekkelt. Oi. Så kult da. Knask eller kneip? Håper ikke den er ned nå. Ja. Jeg vet ikke hvor mange nok er egentlig. Sånn. Hallo! Hva vil du ha? Roald! Du får gå ned og gi. Du er kanskje sulten. Kanskje vi skal ikke ta oppi her? Nesten litt skummelt. Herregud. Jeg har nesten lyst til å rive av litt her, jeg nå. Hæ? Sånn! Vær så god! Der er det tomt.
Kom hit, da. Er det dere? Er det dere, eller? Nei, du var skummel, men vi er ikke så redde, vet du. Hallo. Ta deg noe. Du får legge oppi der, altså. Den var ganske moro. Den var artig. Jeg trodde det var en liten Det var det som var meningen også. Ja. Tusen takk. Ja, vær så god. Takk, ferdig. Å, gutt! Nei, har du sett? Hjelp, jeg er redd. Nei, Halvard. Halvard, kom og se. Kom og se. Det var super. Å, det var kveldens beste. Har du sett? Knask eller knask? Ja. Jeg må få noe twist nå, da. Ja, den var knallgod. Vent litt, jeg skal få popcorn nå. Den er super. Liker du? Er du jente eller gutt? Nei, det er gjemt seg, vet du. Har du gjemt seg? Å, vær så god. Å, vi ble så redde. Ja, det var bra. Får du den nå? Ha det. Ha det. Å, pass. Har du gjemt seg? Ja. Å, er det bare en figur?